Her lander Justin Grinnau og hans menn på Helganes etter torsdagens Europa-liga-kamp mot PSV. Og til tross for 0-1 sammenlagt og Europa-exit, var FKH-treneren fornøyd med kampen. Ja, erfaringene er bra. Det er jo det vi ønsker, å få god erfaring i Europa. Det gjør det litt lettere neste gang du skal ut. Og så er det en god prestasjon i går. Litt overraskende. Jeg trodde kanskje det skulle være enda mer trykk fra PSVs side, men vi har et bra presspill og vi står godt og heller fulle på mange områder. Og det gjør at vi er konkurransedyktige. For FKH hadde den nederlandske giganten i kne. Bruno Leite var kun centimeter unna fra å gi FKH målet som skulle til for å gi ekstraomganger. Skuffa selvfølgelig, men så tog innsatsen av gutta, så vi får ta det med oss videre. Tross alt en god opplevelse. Ja, veldig god opplevelse. Har du fått sove i natt? Nei. Allerede søndag venter hverdagen når FKH møter Vålerenga i serien. Grinnau håper nå å ta med seg Europacup-tempoet inn i seriespillet. Ja, det er jo hverdagen vi lever i og får. Så har vi også kuppen som kommer her nå i september. Det sier seg selv at når du lander her nå på fredag, du får lørdag til å forberede deg, og så er det til Oslo på søndag og spille kamp igjen. Så det er tøft, men etter det så kommer du i mer normal gjenge, hvor du får en uke til å forberede deg, og det skal bli litt ok nå, kjenner jeg. Samtidig så har en jo gjerne opplevd et FKH som har hatt kvikke bein i Europa, raskere med ball, bedre presspill. Klarer du å dra det med seg inn i seriespillet? Er det det en håper på? Ja da, det er helt klart det du håper på. Det er den erfaringen og den læringen, det er den du drar med deg, og det er da du hever liste, og det er da du strekker deg litt ut av komfortzonen, og det er der utviklingen skjer, og så er det for oss også. Nyansatt daglig leder Jon Harald Log var med som førstereisgutt. Han innrømmer at turen ble helt spesiell for hans del. Ja, altså, problemet nå er jo at du begynner jo på topp, sant? Det er jo den største kampen vi har hatt noensinne, sant? Og vi spilte jo som, jeg sier med, men guttene på banen, det var jo helt fantastisk å se på hvordan de spilte, og reaksjonene fra PSV-fansen etterpå var jo liksom, de var så ydmyke. De var imponert over det vi klarte på banen. Men så har jeg jo møtt masse fine folk som følger FKH, masse gode supportere, trofaste sponsorer som har vært med på turen nå. Så for meg så er det om å gjøre å møte mest mulig folk, høre hva de tenker og hva de syns, og så ta det med meg ned. Og så har jeg 9 uker da, i Vietnam, og kan ikke sitte på stranden i helgen og fundere hva vi skal gjøre til høsten. Men at en kan ta en del av de opplevelsene, de ting og erfaringer som en har fått med seg med videre i det arbeidet som en tross alt skal gjøre, for det kreves mye å drive en fotballklubb. Absolutt, det kreves vanvittig mye. Og denne her boosten her, sant? Og jeg har jo, vi er jo fremdeles med i Norgescupen, så det kan jo fort bli en cupfinale. Og vinner vi cupfinalen 9. desember, så er vi i Europa neste år også.